gata sånn som den er. Vi vil ikke ha noen industrihavn liggende her. Ikke noe pokkverk med stein og med støv og støy til besvær. Men la oss få ha freden og roen, idyllen som vi har her. Og så bli gjerne med en gang da. La oss bevare Dramstadbukta sånn som den er. Vi vil ikke ha noen industrihavn liggende her. Ikke noe pukkverk med stein og med støv og støy til besvær. Nei, la oss få ha roen og freden, idyllen som vi har her. Amen. Det er vi som må gjøre noe. Vi kan ikke vente lenger. Vi driver og venter og skyver og dytter hele veien. Det er nå vi må gjøre endringa, og det er nå folk og politikere og næringsliv må skjønne at de må tenke litt annerledes. De må finne på nye næringer. Det er jo sånn at når alt er tomt, da klarer man veldig fort å finne på noe nytt for å tjene penger. Vi må stoppe før det er tomt. Så mitt engasjement, jeg heter Gro Neb Larsen. Jeg kommer fra den andre siden, jeg liker veldig godt å si det. Jeg kommer fra Svelvik da. Så det blir andre siden i dag. Vår lokalavis, Svelvikposten, de hadde ikke omtalt denne saken noe særlig. Og de hadde for så vidt ikke Drammens Tidende heller, for de tenkte dette handler ikke om Drammen kommune eller Svelvik, da, som de dessverre ikke ser noe særlig likevel, spør du meg. Men det var da altså Jens Oddvar Kvale som gjorde at jeg faktisk ble klar over denne saken. Han skrev leserinnlegg i Svelvikposten. Jeg har valgt å ikke være på Facebook, og derfor nådde han meg via sitt leserinnlegg. Så det skal bare ett innlegg til for å samle så mange mennesker. I tillegg så var det da Bevar Dramstadbukta, selvfølgelig. De var en Facebook-gruppe, så jeg ble også klar over den. Min venninne Cecilie Schilling gjorde meg oppmerksom på Facebook-gruppa, og jeg kunne da gå inn på nettsiden og signere oppropet der. Så nå vil jeg gjerne, mitt opprop i dag, det er Jens Oddvar Kvale sitt innlegg, som har fått til å stelle seg om denne demonstrasjonen. Så skal Arne Bratteli fra Bevar Dramstad ha en appell etter meg. Vi vet begge og alle nå at formannskapet i Asker kommune, eller flere av gruppene nå Høyre i dag, som kan avgjøre det hele, de sitter nå i et gruppemøte, og de er veldig klar over denne demonstrasjonen, og de skal fatte beslutning i kveld, har jeg forstått, før formannskapet i morgen. Så nå kjører vi på. Og i dag er det forresten verdens miljødag, hvis dere ikke visste det. Takk for meg. Hurum middelalderkirke fra 1150. Et internasjonalt kitemiljø på verket. Dette er det nesten ingen utenfor Klokkarstua som har noe særlig kunnskap om. Og vi har ikke satt i system, vi har ikke brukt det for det det er verdt. Så det andre vi må gjøre, det er å få utredet alle positive muligheter for hva verket og Klokkarstua kan bli. Alternative næringer? Nei. Venstre har sagt nei, Senterpartiet har sagt nei. Flere partier har vært ute og vært tydelige. Og så er det jo at det skal liksom være et flertall, da. Og det er det vi skal bestemme nå om noen minutter i disse ulike gruppemøtene. Det andre som er problemet med den saken her, er at det er altså så dårlig utredet. Det er påstander som ikke er dokumentert. Det er en næringsaktør som kan påstå ting som er nesten...
bukta, sånn som den er. Vi vil ikke ha noen industrihavn liggende her. Ikke noe pukkverk med stein og med støv og støy til besvær. Nei, la oss få ha freden og roen, idyllen som vi har her. Og så bli gjerne med en gang da. La oss bevare Dramstadbukta sånn som den er. Vi vil ikke ha noen industrihavn liggende her. Ikke noe pukkverk med stein og med støv og støy til besvær. Nei, la oss få ha roen og freden, idyllen som vi har her. Amen. I 1970 så kom det en film i Sverige som heter Stora Äppelkriget. Der er det en sang som etter sigende er den siste visa Evert Taube noen gang skrev. Den handler ikke om steinknuserier eller tømmerterminaler, men den handler om å ta vare på det vi har rundt oss, og derved de vi har rundt oss. Den går sånn, så bare midtstille den her litt grann. Alla dem, ängla marken eller himla jorden om du vill. Jorden vi ärvde och lunden den gröna. Vildrosor, blåsippor, lindblommor och kamomill. Låt dem få leva, det är ju så sköna. Låt barnen dansa lik änglar kring lönn och alm. Leka titt ut mellan blommande grenar. Låt fåglar flyga och sjunga för oss sin psalm. Låt fiskar simma kring bryggor och stenar. Sluta att utrota skogarnas alla djur. Låt örnen flyga, låt rådjuren löpa. Låt sista älven som brusar i vår natur brusa allt jämt mellan fjällar och gran och fur. Kalla dem ängla marken eller himla jorden om du vill. Jorden vi ärvde och lunden den gröna. Vildrosor, blåsippor, lindblommor och kamomill. Låt dem få leva, det är ju så sköna. Så hoppas vi på det bästa. Det får gå bra.